Den fordommen som jeg har valgt å snakke om, kanskje ikke den aller vanligste eller den mest alvorlige, men det er likevel en fordom som mange nordmenn går og bygger på, og det er fordommen mot rike folk. De ser på disse rikingene som folk som kun er opptatt av seg selv, sin egen interesse, er kyniske, utnytter verdens fattigste, og gjør verden til en dårligere plass å leve. Det må jo føles dumt da, og bare få kritikk og hat når du jobber rød av deg, skape arbeidsplasser, skape vekst, men allikevel få bare dritt igjen allikevel. Olav Thon er kanskje den personen som bidrar aller mest til fellesskapet i Norge, men det blir allikevel sett på en fyr som kun er opptatt av å mele sin ego eller lommebok. Olav Thon har gitt vekk hele sin formue til fellesskapet for å gi tilbake til veldedige formål. Og Christian Ringnes, som en annen rike fyr i Oslo, han har gitt vekk masse 100 millioner kroner til Oslo kommune gjennom kunst. Og dette gjør du ikke fordi at de er kun opptatt av seg selv, eller fordi at de er dårlige personer. Og hvis alle oss egentlig har lyst til å bli rike, hvorfor er det da et problem at noen blir det? Og vi har jo et system i Norge og et samfunn hvor det er større aksept for å bli rik hvis du går fort på ski, enn hvis du starter med to tomme hender, bygger opp arbeidsplasser, bygger opp et firma som sørger for at flere tusen andre har muligheten til å sette en middag på bordet og ta vare på sin familie. Hurry down the chimney tonight. Hurry. Tonight.